Hei, her kommer en liten demonstrasjon av hvordan familietreutforskeren kan fungere. Her er alle valgene dine, som du kjører gjennom og ser hva som kommer ut. Hvis du velger et ugyldig valg, så får du beskjed om det. Hvis du velger et riktig valg igjen, så funker det. Så kan du be om å få se hjelpa med 9, og så avslutter du med 0. Lykke til! Prøv å lage det samme.